Veidekkes ambisjon en skadefri produksjon. Dessverre vi fortsatt langt unna å nå det målet. Men vi har prosjekter som oppnår gode HMS-resultater, og det viktig at vi lærer av disse. Du skal nå få møte noen fra prosjektene med gode HMS-resultater. De vil fortelle om utfordringene de hadde, og hva de gjorde for å løse dem. Vi jobber på et prosjekt mellom Skarnes og Kongsvinger i Hedmark fylke, hvor vi holder på å bygge firefelts motorvei som hovedfartsåra inn til Sverige for innlandsfylkene. De største HMS-utfordringene vi har hatt på vårt prosjekt at det har vært stor trafikk gjennom anleggsområdet med en døgntrafikk på 9600 kjøretøy. Og så har vi hatt meget ustabile masser på prosjektet som har gitt oss utfordringer med hensyn på framdrift og sikkerhet. Og så har vi hatt mange samarbeidspartnere med opp til 200 på jobb samtidig fra inntil 60 forskjellige firmaer. De tre viktigste grepene som ble tatt for å imøtekomme disse utfordringene var å innføre sikkerhetskurs modul 2. Og dette ble avklart allerede i starten av prosjektet da det ble foretatt en risikovurdering av prosjektet. Alle, både byggherre og leverandør, går gjennom dette kurset, og til nå har ca. 800 stykker vært gjennom dette kurset. Det neste grep var fokus på morgenmøter, hvor det ble avholdt ute på byggeplass, og linjeledelsen hadde ansvar for at dette ble gjennomført. Dette ble bestemt av anleggsledelsen som det viktigste grepet for å få en effektiv og sikker framdrift. Det siste grepet for å imøtekomme disse utfordringene har vært å engasjere alle i HMS-arbeidet, og det har vært et godt samarbeid mellom verneombud og tillitsvalgte. Prosjektet var på 29.000 kvadratmeter totalt, som bestod av 4 etasjer parkering, 3 etasjer næring, pluss 4 boligblokker med til sammen 117 leiligheter. De største og mest utfordringene i prosjektet var at det først og fremst var en stor og komplisert prefabjobb, der de 3 nederste parkeringsetasjene ble åpent for publikum, samtidig som bygget ble ferdigstilt videre oppover. I tillegg så var alle 4 sider av bygget åpent for tredjepart. Vi hadde tredjepart helt inntil i et tett befolket område. Det gjorde riggplassen veldig liten. De 3 viktigste grepene vi tok på Nordre Kvartal, det var 1. Å bruke risikovurderingsskjemaet på nivå 1-6, som handler om å synliggjøre risiko i en tidlig fase. Også finne de rette tiltakene og synliggjør behov for sikker jobbanalyse. 2. Så utarbeider vi en egen plan i samarbeid med byggherre for ivaretakelse av tredjepart for hver fase i prosjektet. 3. Så hadde vi veldig stort fokus på rutinen rundt prefabmonteringen i tett samarbeid med Spencon. Den største HMS-utfordringen i asfaltlegging det helt klart asfaltrøyk. Og det spesielt når vi legger i lukkede rom som tunneler og garasjeanlegg. Da blir det mye asfaltrøyk, dårlig ventilasjon, og gutta våre de får hodepine og kvalme. Det viktigste grepet vi har gjort det å gå over til lavtemperatur asfalt. Det vil si at vi senker temperaturen på asfalt mellom 20 og 30 grader. Og da halveres mengden asfaltrøyk. Og det et kjempebra tiltak, kanskje det største enkelttiltaket som gjort i asfaltbransjen. For å kunne overbevise byggherren til å gå over til lavtemperaturproduksjon av asfalt, så var vi nødt til å samarbeide bredt i bransjen. Byggherren har vært veldig skeptisk til lavtemperaturasfalt, om den kan ha den samme kvaliteten som vanlig varm asfalt. Og for å få til det så hadde vi et bredt samarbeid i bransjen med flere av våre konkurrenter, og vi samarbeidet også veldig godt med Arbeidstilsynet, for de har et prosjekt som går på KOLS, hvor de er veldig opptatt av asfaltrøyk og lungekapasiteten til asfaltarbeidere. Og vi samarbeidet også med STAMI, som også var ute og gjorde målinger både på asfaltrøyk og ergonomiske målinger ved utlegging av lavtemperatur asfalt. Prosjektet Sørlandssenteret var en utvidelse av Sørlands største kjøpesenter til å bli Norges største kjøpesenter. Vi bygde 125.000 kvadrat i løpet av en periode på 4 år.
De største HMS-utfordringene i prosjektet var antall personer. Vi var oppe på det meste oppe i 250-300 personer. Det var i høyeste grad flerkulturelt på alle måter. Og i tillegg så hadde vi store dimensjoner, små dimensjoner, alt fra miniatyr til gigantisk. De viktigste grepene vi gjorde for å imøtekomme utfordringene, det var først og fremst at vi gjennom involverende planlegging og hadde høy fokus på HMS under fremdriftsplanleggingen. Vi gjorde risikoanalyser som vi hadde lagt inn på fremdriftsplanen, og så hadde vi sikker jobbanalyser som også var merket av på fremdriftsplanen, og dermed ble de tatt videre i alle møter som går på fremdrift. I tillegg så hadde vi veldig stort fokus på ryddighet. Vi var vel allerede i gang med ekstrem ryddighet lenge før vi hadde hørt om begrepet. Helt fra prosjektet startet i 2009 så visste vi at vi var et veldig synlig prosjekt for alle, og dermed så la vi høy fokus på det. Det siste jeg vil nevne det er at vi hadde tverrfaglige vernerunder og individuelle HMS-kvarter for hvert firma. Gjennom vernerundene så ønsker vi å involvere alle på hele prosjektet, så jeg tror alle på hele prosjektet har gått til vernerunde, minst. Og da rullerte vi på å være ledere for hver gruppe. Vi delte inn i fire grupper. Vi hadde først en samling, så gikk vi på rundene, og så etter rundene så hadde vi en oppsummering. Og dette endte opp i et referat som ble sendt ut samme dag, veldig viktig. Og referatet hadde bilder av alle punkter, sånn at det var lett å se hva vi skulle rette opp. God HMS, det gir en god hverdag, og det gir en trygg hverdag, og det gir god produksjon, til syvende og sist god økonomi. Vi har bygd Helsingborgs högsta hus, ett 22-våningshus i prefab betongstomme med 102 moderna lägenheter och en tillbyggnad lågdel med 19 studentbostäder och en vårdcentral. Den största utmaningen på detta bygget var att ta emot, förvara och montera de här tunga betongelementen. På grund av att vi har många andra på arbetsplatsen och en väldigt trafikerad väg utanför. De tre viktigaste åtgärderna vi gjorde för att förebygga riskerna var att i tidigt skede planera och involvera våra UE. Att vi informerar alla på arbetsplatsen om de riskerna som finns på arbetsplatsen. Och att vi följde upp säkerhetsarbetet med bland annat fungerande MI-möten och regelbundna skyddsronder. Nå har du sett goda exempel från vår verksamhet. Disse synliggör att det är möjligt att jobba skadefritt. Bruk någon minuter på att diskutera hur dessa erfarenheter kan användas hos dere. Lycka till.